Tore Reginussen, første trening etter ferien unnagjort. Hvordan var det? Ja, det var godt å komme i gang. Det var en strøk i en gressbane, og så fikk vi jo fikk litt vær. Det regnet bra, men det var en sulten gjeng som ble sluppet løs ut på der. Så det var tøffe dueller, smalt litt, så det var deilig. Så det er ikke lange ferien som skal til for at man lengter tilbake? Nei, det er ikke det. Så nå fikk vi en liten ukes tid der vi fikk koblet litt av og gjort noe annet, tenkt på litt andre ting. Og du så det i dag at det var full fyr i teltet, så det var i hvert fall mye energi. Ja, du fikk det et par småskader og vært på nasen og fikk sendt trøkk ned i ankelen eller foten? Ja da, det smalt litt i ordet. Det var litt artig det. Det er sånn jeg liker, at man skal gi litt og ta litt. Det var ikke noe alvorlige greier, litt småtre. Det lever godt, men det er godt å se at det er ordentlig fyr på treningene igjen, og at folk gjerne vil vinne også der, så det lover bra. Hvor godt og hvor viktig var det å få den seieren borte i Bergen rett før man gikk ut i ferie? Nei, det betydde mye. Det er klart, den var god å ha med seg. Det var noe å bygge videre på, og den gjør at vi sånn noenlunde henger med, i hvert fall. Klart, skulle vi få en god periode og mange trepoengere, så vet man aldri. Det har selvfølgelig vært en dårlig start, men jeg føler at ting er litt på vei til å snu, og at vi er litt på gang igjen. Så fikk med oss en trepoenger der og en ganske bra prestasjon, så tar vi den med oss, og så er vi sulten på å fortsette. Jeg tenkte på den følelsen for hver enkelt spiller, og for deg også, å gå ut i ferie med en seier istedenfor et nytt tap. Ja, det er klart det betyr mye. Det er aldri noe artig å tape fotballkamper. Den følelsen etter tap, den sitter i lenge, og den preger deg i hverdagen. Så klart å få en seier og få en sånn sett en god følelse med seg, det gjorde at man kunne slappe av og koble av på en litt annen måte. Nå ser vi fremover, og nå i helga. I dag reiser dere til Frøya for treningssamling der. Hvordan blir den? Nei, det er hyggelig. Det kommer litt i andre omgivelser, treffer litt andre folk og få noen nye impulser der. Så det gleder vi oss til. Jeg har i hvert fall vært der ute en gang tidligere, og det var en fantastisk hyggelig tur. Så jeg tror vi skal kose oss og få trent bra der ute, og i tillegg bygge litt lag. Det blir jo en fisketur, skjønte jeg, i morgen. Hvordan er det for en finnmarking? Alltid gøy det. Få fiskestang i hånda. Da er det god stemning, så det blir en høydere det. Så vi får prøve å leve opp til ryktet som storfisker, og se om ikke vi får landa den største. Ja, fisking, det er noe du liker? Ja da, det er absolutt. Det er alltid hyggelig å kunne koble litt av og ta med seg fiskestang og bare stå og ikke tenke på så mye, men rett og slett bare nytte norske naturen. Så det blir artig. I kveld så er landskamp mot Romania. Dere får vel sett den? Ja, det tror jeg og det håper jeg. Så vi skal heie. Vi håper og tror at det blir et bra resultat. Vi er nesten litt avhengig av å vinne, så satser på at vi klarer å levere. Du skulle vel kanskje ønske at du hadde vært der? Ja, det er alltid en ære å spille for landslaget, men det lever fint med. Det er en sterk gjeng som er der, og jeg tror de skal levere en god kamp, så får vi i stedet heie herfra. Men du var i landslaget tidligere. Du takket nei i mars etter den skaden du hadde i vinter. Hadde du forventet, eller hadde du håpet å være med nå? Nei, det er mange gode stoppere, og det er mange som kommer opp som er yngre enn meg, som har en større fremtid på landslaget. Så det er nok naturlig det at det bygges litt rundt den som blir med i årene fremover. Men også, helt til slutt, hvordan ser du på landslagsmulighetene fremover?
Det får vi se. Vi får satse på først og fremst levere bra i Rosenborg og få toget litt på skinnene igjen her. Og så får vi se, så får man heller bruke energi på det hvis det skulle bli aktuelt i fremtiden. Men akkurat nå så føler jeg vel at jeg har nok med det som er. Tusen takk og lykke til på Frøya. Takk.